klar nå for å gi dere en ny tutorial. Det da snart onsdag igjen, og vi skal starte med å designe noe nytt i Tinkercad. Den appen er dere relativt klare på nå. Det var ekstremt blurry her, vi får prøve å få fiksa det litt. Der ja, der kom den, vet du. Vi skal da starte som vanlig med en boks, en kube. Vi drar den hit. Tenker vi kan prøve oss på 70 mm i dag. Og så vil vi ha litt grann høyere verdier på bredden her. Så vi kjører på med 40. Vi kan prøve det først. 40 mm. Det ser bra ut. Det vi skal gjøre nå er at vi skal lage en slags bil. Vi går nå inn. Jeg tror kanskje vi kan finne det litt lenger ned. Ja, vi tar og kjører på med den her. Her. Og det er da en ring, smultring, eller sirkler. Det vi skal gjøre nå er at vi skal på en måte flippe den 90 grader. Du ser at det står 90, for det er 91, vi kan bare skrive det rett inn. Det er litt enklere altså når man er på iPad. Sånn, og så skal vi dra den opp så den ligger på workplane her. Så er det viktig at vi trykker så vi vet arbeidsflata vi skal jobbe i, sånn. Og så bare, skal vi se, er den, hvordan blir den nå, tror jeg. Det er viktig det, at den ligger på workplane, og det finner vi ut etter hvert. Men nå dunker vi i hvert fall bare inn her. Nå er den akkurat på, vi kan ta den gjerne, ta den. Men gjerne ta den i din, bare for at det ser ut som det blir en sånn liten stikker. Stikker ut to der nå, det er bra. Ja. Tar nå og duplikater den, trykker på Ctrl-D. Og så bare bruker vi tasten til å skyve, for da får vi den akkurat riktig i forhold til den andre. I tillegg nå så duplikater vi det igjen. Det gjør vi ikke, deliter vi den. Vi trykker på den, og så duplikater vi den. Og så skal vi skyve. Da kan vi vel egentlig bare ta og fjerne workplane her. Tar den her andre her nå, og bare skyter den igjennom. Du ser nå at den er inni selve greia her. Og her kommer den ut igjen. Så ser vi at han skal litt mer ut enn det. Ikke sånn, men sånn kanskje. Ja. Og så tar vi da og duplikater denne der. Ctrl-D. Og skyter den da hitover. Nå er vi omtrent likt. Dette kan vi ta og finne på til slutt, men det ser ganske greit ut. Tar vi nå grupper. Det er det vant til nå. Sånn. Da er litt av skjæret her klar. Skal vi ha setup på? Nå er det egentlig bare å kjøre på og utforske litt. Vi kan prøve oss litt fram her nå. Vi tar den her. Det skal bli spoileren, eller hva dere kaller det for nå, som skal være foran på bilen. Turner den 90 der. Og så ser vi da at den passer vel egentlig ganske greit foran der. Og så hadde det vært litt kult om vi da kanskje, det blir nesten sånn formelembil dette her. Tar vi kanskje noe sånn, eller? Hvordan ser det ut? Ser helt riktig ut, det. Og så tar vi da for eksempel, da er det en annen farge da. Sånn, det ser kult ut. Det blir nesten, som sagt, blir nesten en rensebil. Og så kan vi, hvis vi vil det, hvis vi skal gjøre det, vi tar og setter på workplane her. Så skal vi ta og få den oppå der også, så det blir liksom litt sånn dobbelt tøft da. Og så prøver vi da å tørne. Det jeg driver med nå kan kanskje være litt vanskelig, jeg vet ikke. Kanskje ikke det er så vanskelig. Men det ser i hvert fall kult ut, så vi tar da og bretter den helt litt sånn. Dette blir jo faktisk en Formel 1-bil-ish. Sånn. Det var kult. Vi må ta den i hvit kanskje da, så det ser ut som det sitter sammen på, i bilen. Få overklage den bakgrunnsstøyen, jeg driver og 3D-printer for livet her. Og så har vi da kanskje muligheten til å få satt inn litt grann mer på få inn førerhus for eksempel. Den kan vi også da ta bitte grann ned, kanskje 15. Nei, dette her, nå handler det egentlig litt om gutter å prøve seg litt fram hva som passer på bilen da. Så ser vi her at vi kan ta og prøve å, jeg vet ikke om vi skal prøve å runde litt grann da, ja. Da blir det liksom litt for mye runde kanskje, men der er det ganske bra. Og hvis vi da tar steps i tillegg, så blir, du ser at det blir liksom litt sånn finere firkant, blir nesten ikke firkantlegger heller. Der.
Og vi kan gjerne ta da, selvfølgelig da, dragge den litt grann ut, så det blir, ser ut som om vi sitter inne i kokpiten her, sånn. Det blir kult. Da kan vi ta en bitte litt grann høyre. Nå. Og sånn, kanskje. Og så har jeg lyst til å lage noe vindu på den, for nå er jo dette en bil som på en måte skal, hva skal jeg si, den skal jo være litt grann tøff, da. Og da har vi et vindu her nå. Og det vi gjør da, at vi tar og kjører på med vinduet der, og da ser vi at, du ser nå at det kommer skygge her i alle musetassen, da, hvor den er, så på den måten kan vi enkelt lage et vindu på bilen. Det blir litt vanskelig å se, men det spiller ingen rolle. Vi tar vinduet der, men jeg synes det var litt kult med litt sånn avlangt vindu, ja. Sånn, kanskje. Ja, vi tar det der, og så det man gjør nå, at man bare kjører den. Oi, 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 det var ikke riktig. Det vi gjør nå er at vi bare skal kjøre den så nærmest som mulig, sånn. Så tar vi bare og drar, ikke sånn, Alexander, nå roter du litt, sånn, og så tar vi bak tilbake til bordet. Tar vi og drar den igjennom sånn, stikker du sånn, for da vet vi at den er igjennom hele bilen, og så gruper vi, slicer, nå skal det komme høl i vinduet gjennom hele bilen. Og det gjorde det. Nå ser vi at nå kan vi se igjennom hele her, og så må vi ha frontrute. Det er tøft. Det vet alle som har kjørt sånn tøffingbil som dette, at det er tøft med frontrute. Den blir også da avlang, og vi kan ta og prøve å dragge den litt, grann, kanskje 4 mm holde på den. Men nå har jeg se at jeg har rota litt med workplane. Men dette her blir liksom litt for høyt, ser jeg. 4 på høyden. Nå er vi på å ta den opp. Vi tar den opp. Sånn. Vi kan ta den enda mer opp, og bare så vi ser hva vi driver med. Han er alt for høy. Vi vil ha en 4 på høyde også. Der var perfekt. Og så tar vi da... Dette her er egentlig ikke så gære det, men han var mye... Han kan ikke være så brei. Sånn kanskje. Der har vi den. Og så skal vi da ta den litt igjen ned, og ser du? Han er litt for høyt oppe. Vi vil ikke ha den så høyt oppe den frontruta vår. Vi vil ha den litt grann ned. Sånn kanskje, og så er den i midten der. Så tar vi og drar ut den som vi eventuelt skal se den igjennom på siden her nå. Når vi da dytter den igjennom, det vi skal gjøre nå. Og så ser vi at jeg dytter den igjennom her nå. Så ser vi at den stikker ut der. Vi kan ta den litt igjen til, sånn. Da vet vi at den er igjennom. Grupper, slicer. Og der har vi muligheten til å se inn også. Kunne hatt der bakruta her også, men nå skal vi... Jeg skal ikke gjøre det nå, for det skal dere få lov til å prøve dere frem på selv. Men det hadde vært ekstremt kult om man hadde fått til noen exospotter og sånn nedpå der. Men det skal vi ikke gjøre nå. Og så kan man da skifte farge og så videre. Ikke sant? Ja, det er rett og slett tøft. Og så kan man også da, som dere lærte forrige time, bare for å bygge litt videre på det vi allerede har lært, at vi kan også da... Vi kan også da slice inn ting på bilen. Dette har vi jo lært før. Hvordan man gjør det. Så nå skal jeg ta og slice inn Formel 1-skiltet, tenkte jeg. Nå er jo det helt... Jeg tar av workplane, tenker jeg da. Jeg vet hvor jeg skal flytte der likevel. Jeg skal inn her, men du ser nå at da skriftet allerede satt seg i riktig vinkel, og det er så tøft. Da slipper man å tulle så mye med det. Men her kan man aligne, sånn som det også lærte i forrige time, sentrere. Og den var jo ganske bra, altså. Sånn. Hvor mye skal ned? 2 mm, er ikke det vi pleier å si. Sånn cirka noe sånn. Og så tar vi da og markerer skrifta, huller ut og dunker inn. Da skal den være... Du ser at da ble det ikke langt nok inn. Nei vel, men det er ikke noe problem det. Da prøver vi igjen. Og tar den litt lenger inn. Noe sånn da, kanskje. Nøkkelen her er jo å se hva du driver med, ikke sant? Der, vet du, Formel 1. Og jeg ser nå umiddelbart at dette her er en tøff bil, men den kunne nok vært flatere. Det skulle vært litt mindre kropp, og det kunne vært litt mindre førerhus, fordi det nettopp er da en Formel 1-bil, da. Men uansett, her har vi muligheter til å bygge kule biler, og lastebiler, og andre maskiner. Så det handler litt om å prøve seg frem her også. Kan jo bare helt på slutten her nå ta og kjøre på med en liten
Hva skal jeg si? En liten exospotte bare for å vise at det er mulig da, for jeg skjønner at det er tøft. Hvis vi prøver oss på 3 mm, så får vi en exospotte som vi kan kjøre. Derne tar vi, kan dunke den litt grann. Du ser at den blir litt grann der inn der nå, men det er greit det. Da vet du å flytte den lenger ned der nå. Vi tar den helt nede her vel, noe sånn. Og så kan vi da ta og bare kjøre den inn i greia. Den stikker ut der, det er fett. Det er kanskje litt grann større også. Kanskje vi skal prøve oss med 5 mm. Det var kulere. Sånn, og så tar vi og duplikater den, og da får vi den intrent sånn. Den er litt grann til høyre, se, sånn. Der, og så tar vi dem litt lenger inn. Nei, nå ble det feil. Skal vi se. Hatten. Sånn, 5 inn, og da må vi gjøre det samme med den. Og 5 inn. Fordi her skal vi ikke slice, de exospottene skal vi bare la stå der. Så de stikker ut, så faktisk du ser at det er fysiske exospotter. Det er veldig kult. Sånn, tar vi av workplate. Da har vi 2 fete exospotter på bilen, og vi kunne satt noen sånne enda kulere ting her nå. Men uansett, jeg gleder meg til å se hva dere får til. Vi ses på onsdag.